Nå skal vi over til noe av det beste vi har innenfor teater, film og fjernsyn. Og noe av det mest allsidige. Vi skal få Elsa Lystad på scenen, og hun skal ta Da Capo for oss, en monolog som ble skrevet for ganske mange år siden, men som har hatt gyldighet litt for lenge. Er det deg, Gjertrud? Ja. Ja, dette er Emma, du. Ja, jeg ringer fra hospitalet. Hvordan jeg har kommet hit? Å, du kan tro jeg har vært heldig. Rene griseflaksen, som de sier. Du vet, jeg sto på en sånn liste for øyeblikkelig innleggelse med den gallehistorien min. Der hadde jeg jo stått i 3 måneder, og doktor Salvesen mente at jeg måtte minst vente 1 måned til. Men så skjedde det lykkelige, forstår du, at jeg skled på sepen under dusjen. Og gjorde en slik baklengs kinesesalto, du vet. Og landet på klosettskålen og brakk i 3 deler. Ja, benet altså. Over og under kneet. Og da, forstår du, da sorterte jeg plutselig under legevakten. Og der er jo et ganske annet tempo. Jo, det skjedde på tirsdag sånn 11:45. Og allerede 12:45 neste fredag fikk jeg beskjed om at jeg skulle ekspressinnlegges på legevakten. Hvor er søsteren her? Ja, er det noe så... Søstre. Jo da, det var snakk om at en skulle begynne, men hun ringte og sa at hun ville meget heller gå med Aftenposten. Ja, det var jo bare halve arbeidstiden, det er jo dobbelt så stor fortjeneste. Neida, det går så fint, så det blir et sånt help yourself hospital. Det er ingen sak å være syk, bare den er frisk og rask. Nei, men du, jeg må hinke videre, jeg. Ja, det ser ut til at det blir sne til natten, så jeg må ut på verandaen og legge presenning over fru Andersen. Hjertelig velkommen, Elsa Lystad. Takk for det, takk for det. Det var tekst av Bias Bernhoft og Bjørn Sand. Dem har du både arbeidet sammen med og framført tekster av før. Ja, Bjørn Sand har jeg fått mange gode nummer fra, og Bias Bernhoft, de jobbet jo sammen, og det er jo det som er nesten så virkelig skammelig, at den ble skrevet for omtrent 25 år siden, kanskje enda lenger siden. Og enda er det ikke blitt noe annerledes. Og det er ganske uhyggelig å tenke på. Nå sover de overalt. Altså, det er bare litt humor og litt alvorlig blanding. Og du er jo en av de, ikke så veldig mange, som behersker både tragedie og farse. Og revy. Du har gjort, og revy, og mer, og sang, og... Ja, vi kan ta med mange ting med det. Nei, du har spillet Shakespeare, Chekhov, Undset, du har gjort mye alvorlige ting, du. Ja. Krevde noe spesielt personlig, tror du, å kunne gjøre begge deler? Nei, jeg tror det er noe du er født med. Altså, humor, det er noe du ikke kan lære. Talent kan du heller ikke lære, men du kan lære deg en masse sånn grep. Ja. Du kan lære deg teknikk. Men hvis ikke du fyller det med noe, eller at de du... Altså, du skal nå et publikum, og det er akkurat som vi to snakker nå. Hvis ikke vi hadde likt hverandre, og sånn, så du ser det med en gang på sånn kroppsholdning, og Gud, skal hun spørre meg om, hva er det hun skal spørre meg om nå, da? Ja, takk for det. Og det er sammen med publikum, ikke sant? Vi som står på scenen, og særlig hvis du er direkte på sånn som en revy, så må du tørre å se folk i øynene. Og da er det deilig hvis du møter... Det åpne, gode ansiktet, ikke den som blar i programheft og lurer på hva som kommer neste gang. Og som ser undrende på deg, eller begynner å gjespe. Altså, hvis du får tak i et sånt blikk, da blir du veldig urolig. Men som regel så får man, hvis man spiller akkurat som vi vet i livet, vi smiler til hverandre, så får vi litt hyggelig igjen. Det er det handler om, kommunikasjon. Visste du det tidlig, at du hadde dette talentet? Nei, jeg drømte jo om å være skuespiller, men det er jo noe, i dag er jo liksom alle skuespillere, det er jo, Gud vet hvor mange tusen det er i Norge. Ja, men altså, du blir det bare plutselig. Jeg tror at det er noe som, du er født med et talent, sånn som når det gjelder alle andre kunstarter. Men jeg visste at jeg ville uttrykke meg på den måten, men jeg trodde ikke at jeg var... vakker og ja, alt det som skulle til for å bli filmstjerne. Når du så på store skuespillere, så syntes de var så vakre, og så tenkte du, nei,
det kan jeg aldri, i hvert fall ikke bli. Så da tenkte du at ja. Du skulle bli sekretær da, heller? Ja, jeg tenkte vel ikke, jeg bare ble det, jeg ble det. Men jeg spilte sekretær. Ja. Jeg spilte en dårlig sekretær, spilte jeg. Sjefen min sa at han aldri hatt det så hyggelig, aldri hatt det så hyggelig og morsomt med en sånn liten skrivmaskindame som meg, men fordi vi lo mye, men han sa heller aldri noe som har vært dårligere. Men de sier jo også at du ikke alltid, du ler når folk prøver å være morsomme og fortelle deg vitser. Ikke sånn. Hvis de prøver å være morsomme. Nei. Du må ikke prøve. Da, du ler ikke av en vits eller liksom sånn. Jo, altså da må det være noe som jeg aldri har hørt før, men når du holdt på, jeg har jo nå til høsten holdt på i 40 år, og jeg har hørt det meste, tror jeg. Men det kommer jo stadig noe nytt. Tenker du nå på kapellmesteren vår, ja. Som helt altså, ustyrlig når det gjelder vitser? Altså, det jeg har hørt om det jeg har hørt om det at du har veldig sans for musikere, altså. Ja, altså, det, tenker jeg musikerhumor, kanskje? Ja, på alle måter har jeg det. Ja. Så da, hvis vi skulle prøve å more det, så måtte det kanskje bli Per. Så ja, ta ja. En ja, musikervits. Ja. Du der, Per? Hva? Du der? Ja, ja, ja. Ja, du kan ta en sånn. Kan du noe fra livet? Ja, ja. Ja? Så poenget med Elsa jo egentlig det med at det sant, at hun ler alltid av musikkvits, men hun skjønner dem veldig sjelden. Ja, men det dine sant? Vitser, det nå må du holde opp da. Ja, hun sitter og ser sånn ut i lufta, så plutselig så skjønner jeg at alle de andre ler, og så ler hun kraftig. Du hørt? Og så sier hun... Dette er det verste jeg har hørt, og du... Gunvor, du kan stoppe ham med en gang. Ja. Nei, jeg vil ikke høre, ja. Høre Per. Ja, men hun likte, jeg kan si igjen som hun likte. Det var ikke noe vits engang. For det var nede i garderoben her, for det ofte du tar opp to programmer samtidig, sånn som det andre programmer. Så står det på garderobedøren, så står det alltid sånn, hvem det som har garderoben. Og så på vår garderobe, så står det Da Capo musikere. På garderobedøren ved siden av, så var det da musikere til et annet NRK-program, og der står det egentlig musikere. Ja, det var veldig bra. Veldig bra. Per Husby, det var ingen vits, vet du. Det er de vitsene dine jeg ikke ler av. Men alt som har med liv å gjøre, det vet du. Og alle den humoren dere har, det ler jeg. Jeg skal snakke med han efterpå. En grunn til at du har blitt folkeeier over hele landet, det er jo også at du var med i TV-teatret mye. Ja, det var jeg. Det har jo et litt blandet rykte. Synes ja. Du det er riktig? Nei, men det er jo det, fordi de alltid snakker om finsk fjernsynsteater. Det var jo ikke så mye. Hvor ofte var det da? Jeg synes det, jeg savner det teatret, ja, men det var sikkert fordi jeg selv fikk gjøre ting som jeg synes var litt deilig innmellom, hvor du ikke behøvde å hele tiden tenke at dette må bli morsomt og nå må alle le. Men det er deilig å gjøre mennesker som du kjenner igjen og som er gode forfattere har skrevet, ikke sant? Det var en fantastisk tid, synes jeg. Og det savner jeg. Men ellers er det vidunderlig å høre masse mennesker le sammen. For det er så sosialt det med å ha det morsomt sammen. Du kan sitte 30 mennesker i en sal og gråte hver for seg rundt omkring i krokene, men altså, skal du ut for å ha det morsomt, så må vi ha det sånn. Vi må sitte der, skulder ved skulder, og så ha det. Det er det som det handler om. Og når du får til det, sammen med at vi er sammen, et team på scenen som liker hverandre, det er også første bud, at vi liker hverandre. For det er ikke noe moro å jobbe med folk du ikke liker. Da vi planla dette programmet... Merkelig nok. Gud, så dumt det var. jeg trodde det skulle være litt kjekk, jeg nå. Bare kommer det ene tullet etter det andre. Ja, ja. Jeg er naturlig, i hvert fall. Ja, det... Ja. Det er på tide. Det er på tide at den kom. Jeg trodde det var klappet opp her, ja, men det gjør ikke det, altså. Jeg er slutt med det. Vi trenger ikke det når du er. Så deilig det var. Da vi planla dette programmet, så sa Per at hvis du lovet å være snill jente, så skulle du få signere revivise. Ja. Det har du vært. Snill jente. Jeg vet ikke om jeg vil ha noe med han å gjøre med det. Nei. Det har blitt så vanskelig etter at han sa at jeg ikke... Du må snakke for deg selv, vet du. Alle de musikerne jeg kjenner, jeg er blitt en av musikantene. Jeg er bare fordi at jeg er en av dem. Og så plutselig sier du at jeg skjønner ikke, du må fortelle meg hva det handler om. Ja. Det skal jeg ta opp senere. Men hva sa du, Per? Skal vi ha noe sammen? Skal vi ha det hyggelig? Skal vi det? Ja.
Ja, jeg, lover. Jeg tror vi sier altså tusen takk for at du kom nå, og hvis du da går bort til Per. Hvis, det skal bli hyggelig. Ja, ja, det var hyggelig å treffe deg i hvert fall. Ja, takk for det. Alle dere andre også. Kjempehyggelig. Det vi skal få høre nå med Elsa, Per og orkestret, det en vise som på tysk heter «Ich habe noch ein Kopfer in Berlin». Det heter «Melodien». Den norske teksten laget av Gunnar Haugan. Tenk å ha det sånn som meg, godt og vakkert hjem, travel mann og pene barn. Gud velsigne dem. Stuer til å vandre i, dagen for meg selv. Jeg har alt jeg ønsker meg av ting og likevel. Jeg husker sånn vi bodde første gang, med plass og vidt til hybel, møblemang. Og sengen jamret, og naboen hamret, når det var lenge over midnatt og vi sang. Da tar jeg meg en ganske liten en, fra hjemmestedet innerst i buffeten. Den ene lille, sånn i det stille, så er det nesten som det var en gang igjen. Middag klokken fem, precis, snakk om hvor og når. Ting i tiden hender, jeg litt utenfor. Siden det dagsrevy, den tar på min mann. Sult og ur og krisekrig, gjennomlever han. Så slenger han seg ned på en divan, og vender verden ryggen og gir faen. Og snorker snarlig, og ufarlig. Og denne ryggen det hele jeg ser an. Da tar jeg meg en ganske liten en, fra hjemmestedet innerst i buffeten. Den ene lille, sånn i det stille, så det nesten som det var en gang igjen. Husets beste venn og jeg har en fin kontakt. Tenk om du var gift med meg, har han ofte sagt. Ringer han en formiddag, han mild og øm, men kan også bryte ut. Riv deg løs og røm. Og siden hender ingen verdens ting, og tiden ringer stille rundt i ring. Det skulle ha hendt noe, det skulle ha kjent noe. En liten sødme eller like godt et sting. Men vi har hus med efe utenpå, og sommersted og stadig bedre råd. Så ingen fare, sånn vil det vare. Jeg tror jeg tar en ganske liten en igjen. Takk skal du ha, Elsa Lystad. Takk for at du var med i Da Capo.